Hallo, så det her er den nye Mokka. Vi har jo hatt den før, og Omland har fått en ganske mye facelift. Helt ny dashboard, delvis ny front, nye lykter, ny grill. Blitt en mye mer up-to-date bil. Ja. Og stor 8-toms touchskjerm. Og så har du den OnStar, som er, kall det englevakt I bil, det den altså for sikkerheten til kunden. Ja. Og her kan du da, altså, kjører du av veien, airbaggen går, du ligger bevisstløs. Det blir registrert I en sentral nede I luken, og de ringer for å høre oss nærmere. Svarer ikke, så kommer sykebilen. For de vet til enhver tid hvor bilen din står. Hvilken farge det er. Så de kjører rett til punktet. Ja. Og det er jo litt viktig I forhold til at den ikke skal omkomme. Ja. Det en fantastisk løsning, altså sikkerhetsmessig. Vi på Glenne bil, ligger ganske sentralt til I Halden. Ja. Hvor lenge har dere vært på dette stedet her? Vi har vært her siden 26. august 1992. Da startet Geir Nyheim og jeg. Og det siste har det skjedd en stor utvikling, for dere har pusset opp lokalene. Ja, vi har hatt en gedigen ansiktsløsning, så nå vi en moderne Opel-butikk. Nå skal jo alle Opel-butikkene se noenlunde like ut, så kunden kan kjenne seg igjen når han kommer til en Opel-butikk. Hvordan har responsen vært I dag? Den har vært veldig bra, synes jeg. Det har vært bra med folk her. Vi har solgt bil I dag, både nytt og brukt. Så vi veldig fornøyde med det. Og kundene våre som vi kjenner har truffet sine andre kunder som de også kjenner her. Da. Og det har vært mange hyggelige samtaler og mye skratt. Og ja, de har koset seg. Alle kan havne I en ulykke. Og selv de beste sjåførene kan ikke ta ansvar for alt andre gjør I trafikken. Derfor kommer Opel OnStar med automatisk ulykkesvarsling. Om en ulykke utløser kollisjonsputene, vil sensorer automatisk varsle vårt OnStar-team. En spesialtrent rådgiver vil ta kontakt for å sjekke om du I god behold, og tilby deg den nødvendige hjelpen du kanskje trenger. Hei, det Hanne fra OnStar. Det noen som skadet? Dersom ingen svarer, varsler vi umiddelbart nødetatene. Gjennom GPS-systemet til OnStar finner vi din nøyaktige posisjon, selv om du ikke I stand til å fortelle oss hvor du Responstid kritisk I en ulykkesituasjon. Opel OnStar kan redde liv. Men I tillegg til den sikkerheten, så har den også en artig funksjon. Det har det. La for eksempel at du skal til en italiensk restaurant I Halden, som du har hørt mye gode ord om, men du har ikke peiling på hvor det en. Da trykker du på serviceknappen på Opel OnStar, og så sier du til en hyggelig norsktalende operatør at vet du hva, jeg har tenkt på at det en italiensk restaurant I Halden, men jeg vet ikke hvor det kan du hjelpe meg å finne frem? Da vil operatøren svare et øyeblikk, så vil han sjekke opp dette her sånn, og så vil han finne frem til navnet og adressen på denne restauranten. Og så vil vedkommende spørre, skal jeg sende den ned på navigasjonsenheten I bilen til deg? Ja takk, sier du. Og så spør han også, kanskje du har lyst til å forhåndsboke bord, skal du også ha telefonnummeret? Ja takk, sier du. Det kommer ned, og dette blir automatisk lastet ned på bilen, og du trykker bare kjør, og du av gårde til en italiensk restaurant. Alternativt stykket ringt først. Dette her en del av OnStar-systemet som gratis for kunden år 1, første år av vedkommende eier bilen. Som ett av flere ting OnStar kan hjelpe med. Hvordan det å gå ut og inn av bilen, Egil? Den utrolig lett å gå ut og inn av. Du setter deg inn og ikke ned. Ja, Egil, nå sitter vi inne I en ny vakker bil. Fortell litt om bilen. Det ikke vakkert? Fantastisk. Ja, det det også. Det siste nye Mokka X-en. Vi veldig stolte av. Dette en premium. Med 152 hestekrefter. Bensin, automat. Og masse utstyr. Ja. Standard. Så her får du mye bil for pengene. Du, nå en spesiell knapp jeg veldig spent på inne. Ja, OnStar. Ja, nå skal vi ta kontakt med verdensrommet. Ja, nå det call to England, ja. Ruten, ja. Og så ser vi hva vi får til da.
Nå skal vi... Kommer du til OnStar? OnStar Johan, hur kan jeg hjelpe til? Hei Johan, det her Egil fra Halden og Norge. Ja, hei sånn. Hei. Vi har forhåndsvisning av nye Opel Mokka med OnStar i dag, så dette bare en prøve. Ja, ok. Ja. Men skal vi teste noen ting i hvert fall? Jeg kan prøve, har de stengt dørene? Dørene stengt. Kan du låse dem da? Ok. Ja, absolutt. Jeg tenkte vi kan teste det så at vi kommer bare så at allting stemmer og låser opp. Perfekt. Ja, det hørte du smalt. Ja, vi hørte det smalt der. Ja. Det kjempefint. Hva din jobb der du sitter nå? Ja, ok. Vi er på OnStar, altså tilgjengelige dygnet rundt 7 dager i vekken. Vi erbjuder tjenester som til eksempel nødtjenester, om du har med en ulykke til eksempel, nedladning av destinasjoner eller vegbeskrivninger til navigator, om du behøver det, til hotell eller restauranger eller ja, overhuvudtaget. Och ja, låsfunktionen då såklart. Vi kan även tuta och blinka med ljusen i bilen. Det är alltså... Får höra då om du kan tuta då? Ja, vi kan testa det här. Vi kan... Det är någonting som kunden själv kan göra också genom att... Vänta. Där var du. Den håller på i ungefär en halv minut så man inte stänger av det. Men det kan vi göra här också. Den var perfekt. Där kom... Ser att den blinkar. Ja. Där kom nödlyset på, ja. Da har vi lyst på en pizza, så vi tar om du kan finne en italiensk restaurant i Halden. Absolutt, jeg tar en titt her. Vi har en I Love Pizza her på Repslagergatan 6. Det høres bra ut. Kan du legge inn den? Absolutt. Jeg skikker med telefonnummer også, om du vil boke i forhold. Ja, det er flott. Er det noe mer jeg kan gjøre for? Da er det bra. Ok, men takk for at du ringde hos Star, og trykk ikke på noen knappen, da følg bare instruksjonen, så kommer de frem. Det gjør vi. Takk. Ha det bra. Hei. Din OnStar-samtale er avsluttet. Farvel. Kommer. Se der ja, der kom veien til pizzaen. Ja.